Vi står her med Tom Nordli, og jeg har et spørsmål til deg, Tom. Hvorfor stiller du på dette her? Ja, det har jeg lurt på selv da, når jeg ble spurt, men det er jo på samfunnsengasjement å bry seg om litt videre ting enn bare fotball. Og når jeg vet Kongsvinger jobber hardt for å få nye innflyttere hit, og for å jobbe med strukturen og logistikk og utbygging av hele området, og diverse kulturtilbud og sånne ting, så hvis folk kan bli nysgjerrig på det jeg gjør og komme inn og se hva mer dere har å tilby, så får jeg bjude på det.